Kongen og dronningen var vertskap da kronprinsparet arrangerte julekonsert på slottet torsdag kveld. Tusen takk. I underkant av 200 gjester ble tatt imot av de kongelige, før de ble geleidet inn i ballsalen som for anledningen var bygget om til konsertlokalet. Hele kongefamilien var samlet til denne begivenheten, som skal vises på TV i slutten av uka. Sneen dalte lett og fin, og strøp litt mot ruten min i morgenstid på.